Hei, jeg Julie Bergan, og min faktor smilet mitt. Opp igjennom har jeg vært usikker på mange ting, men jeg har likevel alltid vært fornøyd med smilet mitt, fordi det sprer glede og gjenspeiler personligheten min veldig godt. Jeg føler at man burde bruke sminke til å fremheve de fine tingene ved seg selv, og booste selvtilliten fremfor å bruke det til å skjule seg.